Dessuten Karl Jans 74-75 og ABBA med Mamma Mia. Følg med! Sikkerhetstips fra Sektor Alarm og Radio Norge. Når det lyner og tordner, bør du ta opp kontakten til elektriske apparater. Et sikkerhetstips fra Sektor Alarm og Radio Norge. Du på? Inntil grensen? Eller litt over på den andre siden? Tenk deg at du kjører i 80, og at det fartsgrensen. Så dukker det opp en hindring som du akkurat greier å stoppe for. Hadde du kjørt i 90, ville du ikke klart å stoppe i tide, men i stedet truffet hindringen i 50 km i timen. Litt mindre fart betyr mye mindre fare for å volde en skade du aldri kan gjenopprette. Mer om fart på veivesen.no. Hilsen Statens Vegvesen. Nå på tirsdag er tilleggstrekning i spillet ekstra. Vi deler ut 5000 kroner ekstra til 20 spillere, som en slags julebonus. Til bare 395 kroner, ja, at hele Norge faktisk er på salg. For hele P3 Norge. Det er tilfelle for Robin akkurat nå. Robin Austgulen har vært inne på P3. Vi... Og det er mange som har etterlyst god rock på tekstmelding også, så nå sine bønner oppfylt. Robin, han fyrer ganske snart opp Metallica med klassikeren The Unforgiven. Og så skal vi til Iron Maiden, Blood Brothers, ganske snart i P3 Jul. Men først ut fra Robin Austgulens rock i romhjula, kommer Red Hot Chili Peppers. Dette er Snow Hey Ho på P3. Come to decide that the things that I tried were in my life just to get high on. When I sit alone, come get a little known, but I need more than myself this time. Step from the road to the sea to the sky, and I do believe that we rely on. When I lay it on, come get to play it on, all my life to sacrifice. Hey, oh, listen what I say, oh, I got your hey, oh. Now listen what I say, oh. When will I know that I really can go to the well once more, time to decide on? When it's killing me, when will I really see all that I need to look inside? Come to believe that I better not leave before I get my chance to ride. When it's killing me, what do I really need? All that I need to look inside. Hey, oh, listen what I say. The channels that have broken down.
Now you bring it up, I'm gonna ring it up just to hear you sing it out. Step from the road to the sea to the sky, and I do believe what we rely on. When I lay it on, come get to play it on, all my life to sacrifice. Hey, oh, listen what I say. Never free, never me. So I don't need a giving.